They mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend you, Pani. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Velkommen til episode 97 av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Jeg heter Sverre og er produsent som trykker på record og play-knappen samtidig. Og jeg skal presentere de temaene vi skal ta for oss i dag, og Peter skal kommentere. Det har vært noen sinnssyke uker i finansmarkedene, som det egentlig har vært hele tiden de siste årene, så det vedvarer. Jeg skal snakke litt om det. Det har vært mye bitcoin. Det har vært enkeltselskaper som har steget veldig mye. Så har det et tema som Peter har veldig mye kunnskap om, som dukker opp veldig ofte i de siste ukene i forbindelse med enkeltaksjer i USA. Så det er mye feil informasjon om hedgefond. Så kanskje det er på tide at vi gir litt nøytral informasjon om hedgefond, som kommer fra en som har suttet og jobbet med hedgefond og møtt hedgefond i de siste 20 årene, og kanskje har litt innsikt i hvordan det fungerer og hvordan det faktisk er. Så er det da et litt sånn late etterspill etter det som har blitt omtalt mye de siste ukene, som er det selskapet i USA som har på en måte blitt synonymt med hele bevegelsen, som er GameStop. Også det nettstedet på Reddit som heter Wall Street Bets. Og det har ført til en bølge som vi sjelden har sett. Og bølgen er ikke nødvendigvis at det er så fantastisk at folk investerer, men det er vel mer det at det er en bølge av feil informasjon, og det har vi sett mye til på de portalene som Tid er penger har knyttet til podcasten, primært gruppa våres på Facebook, som er Tid er penger på Facebook, en Facebook-gruppe om en podcast, og så er det også den chatten der vi bruker Discord. Begge er linket i beskrivelsen av podcasten. Begge finner du også på hjemmesiden til podcasten, som er tiderpenger.no. Der er det en del andre informasjonsting også som du kan finne. Siste tema i dag, hvis vi har tid, som handler om algoritmer, om hvordan du skal ta bedre beslutninger. Da kan vi vel bare starte. Markedet siste to uken. Ja, dominert egentlig av krypto, og til tross for mye egentlig dårlig nytt da, for krypto, med andre ord at forskjellige lands myndigheter har begynt å ytre seg negativt, så har jo det segmentet med bitcoin i spissen, eller egentlig ikke, Ethereum i spissen, fortsatt å gå oppover. Vi kjenner jo til blant annet at Elon Musk gikk ut, og han sørget jo for et ordentlig hopp i kursen med å fortelle at han hadde brukt, hva var det, 1,5 milliarder. Det mest interessante der var at han hadde tjent mer, at på grunn av bevegelsen i bitcoin så har han tjent mer på en måned og holdt bitcoin i en måned enn han har tjent på å produsere biler i 14 år. Popquiz. Hva er Tesla som et selskap? Det er som å si shipping-selskap som på en måte driver med infrastruktur. Altså, driver ikke med transport, men det driver infrastruktur. Hva er Tesla som et selskap? Hva er dem selv? Hva sier du? Hva er dem selv? Innovasjon? Og en annen podcast jeg stjeler deg rett fra. Ok. De selger CO2-kreditt da. Det er businessen. Ja, det er i hvert fall det de tjener penger på, er det helt riktig. Ja, det er jeg enig. Det er det. Det er, jeg kjøper fullstendig den. Men du kan si at hvis du går tilbake og tenker på hva som var på en måte opprinnelsen for bitcoin og den biten med å beskytte seg mot myndighetenes trykking av penger, og man ikke ville ha utvanning, så må man jo, altså hvis det er suksesskriteriet, så vil jeg jo si at bitcoin har vært en vanvittig suksess. Altså selv om du hadde kjøpt bitcoin på det høyeste punktet, altså det er nesten på $20,000, så har du i hvert fall, og fortsatt sitte på det, så har du hatt vesentlig bedre avkastning enn om du hadde holdt dollar eller noen annen form for valuta. Så hvis målet er å verne deg mot inflatorisk trykking av penger, altså utvanning
av verdier. Så langt kan vi si at, at disse kryptovalutaene, i hvert fall Bitcoin og Ethereum, sikkert en hel del andre, har gjort det, gjort det til gangs. Og hittil i år da, så ser vi jo at, vi, nå bruker vi jo dette fondet Grayscale, som er det største fondet for Bitcoin. De er opp 50%. Og blockchain, det fondet som Elwood, som vi har nevnt tidligere, det er opp 32% i år. Så det er voldsomt hva det har beveget seg. Og så har vi Galaxy, som vi har nevnt en rekke ganger tidligere. De er opp 67,7% hittil i år. Men de sitter med bitcoin tilsvarende 6,8 milliarder norske kroner. Men alt dette er blitt slått av ett norsk selskap, Arcane Crypto, som er opp 180% i år, og som Finansavisen skrev har gått 10-gangeren. Til tross for, get this, de sitter ikke på bitcoin i det hele tatt. Altså, her har du en som ikke har, de har ikke bitcoin i det hele tatt i det, så når bitcoin-kursen går, så går denne voldsomt. Men det må jeg si, at de gutta som står bak, altså Skorstad, Lindqvist og det er vel egentlig de, altså de har gjort på en måte alt helt riktig. Altså, de kjenner hvordan markedskreftene virker, og hvordan lynnet her er i Skandinavia, og har gjort dette her helt riktig. Altså, de vet at ved å, Arcane heter selskapet, Arcane Crypto, de har på en måte skapt en litt sånn mystikk rundt, og muligheter rundt dette selskapet. Og så til tross for, men det er, altså, Galaxy kunne du forstå, fordi de satt jo med mer bitcoin enn det aksjekursen reflekterte. Så den kan du på en måte forstå at den går kraftig når den går. Men her, altså hvis bitcoin går opp i pris, så går dette selskapet opp i pris, enda det har ingen bitcoin. Det er ganske interessant. Men jeg er imponert over, altså de, altså når du kjenner investorsentimentet, altså hvordan investorer, altså skandinaviske investorer, vil reagere på forskjellige ting så godt, så har de har skapt da, dette selskapet er verdt kursen er i dag, men det spiller ingen rolle, 3,5 milliarder kroner. Og det har forskjellige, altså de har nyhetsbrev, og de har forskjellige businessmodeller, så det er ikke som om de ikke har muligheter. Men jeg er mest imponert av hvordan de der gutta har visst. Altså, jeg fikk tilbud om å tegne meg i det selskapet, men jeg hadde nok eksponering mot den sektoren allerede. Men bare for å disclose det, men klart angre på, altså når det går 10-gangeren, det er helt ufattelig. Men jeg må si de gutta har vært flinke. Ja, jeg så en oversikt over det, på jakt etter oversikt over hva Arcane gjør. De gjør mange ting innenfor krypto, og de eier del av en børs blant annet. Ja, de har kjøpt, ikke sant? Men hvor mange børser? Det. Altså, du kan si det popper jo børser overalt i krypto. Men at the end of the day så kommer jo det der til å handle om hvilken markedsplass volumet samler seg på. Og liksom du har liksom Kraken og den gjengen der, og Coinbase og disse som er de store. Og de er jo ikke alene. Altså, du har jo dette, hva er det heter for, Norwegian Blockchain, som er da Kjos-familien. De har også for øvrig fått inn, vært og hentet mer penger. Jeg forstår, altså det er litt av et marked å konkurrere i. Men jeg er imponert i at man klarer da å se den nisjen, og finne muligheten, sånn som disse gutta har gjort. Fordi de har virkelig vært, altså det er helt, altså they couldn't have played it better. Det må jeg si, selvfølgelig har de hatt medvind fra markedet, men den der, altså det der er well played, etter min oppfatning. Det er helt utrolig. Ellers da, så er det jo interessant å se at forrige uke så var det ukesrekord, altså den høyeste tegningen i aksjefond, altså i globale aksjefond, på 58 milliarder dollar. Og på toppen, altså en ting som er interessant å se, det er at vi altså det er jo lenge siden hvor vekstselskaper har gått
gått best, ikke sant? Altså hvor vekst har vært steget mye kraftigere enn verdi. Som andre ord, fremtidig inntjening blir satt mye større pris på enn en eksisterende inntjening. Og, så, og det har for så vidt fortsatt, men nå har vi jo tatt skrittet enda lenger ved at det er innovasjon. Altså, nå har du, når, altså du kan si at når du går fra inntjeningsselskaper, altså selskaper med solid inntjening, de har en risiko. Selskaper som muligens har fremtidig inntjening er en mye høyere risiko. Men nå kanaliseres mer og mer penger i selskaper som, hvor, hvor det er fremtidig innovasjon, altså hvor innovasjonen ikke er gjort enda. Og det som er interessant der er, er dette ARK, altså dette amerikanske ETF-en ARK, som, som Cathie Wood, altså hun har jo for så vidt en interessant karriere, altså hun var jo, Jeg husker ikke hvor hun var de første 12 årene. Hun er utdannet i, hun er for øvrig på min alder, og utdannet i California, og så, men hun var, jeg mener at hun var noe sånn som 18 år hos Allianz Bernstein, som porteføljeforvalter, før hun startet, og det var vel så sent som, jeg lurer på om det var 2014, eller noe sånt, hvor de startet ARK. Og dette selskapet, altså, de var opp 170% i fjor. De har blant annet, de sitter blant annet på Tesla. Og det skal være slik at hun overbeviste Musk om å ikke ta Tesla av børs da, da når det var snakk om dette på $420, som viste seg å være en bløff, men allikevel, men hun ville... Nei, bløff da. Hva sier du? Han ble dømt, fikk 400 millioner i bot. Ja, det er riktig, så det var jo en bløff akkurat det der, men hun var da advokat for, å, eller hun var sterk pådriver for at man ikke skulle ta Tesla av børs, men la ha det, fortsette å ha det på børs. Frem til helt nylig så var det jo i praksis to pådrivere av that's it i Tesla, utenom alle de aksjonærene. Det var jo hun og han Gerber. I ja. Det, hva var saken? Er det Ross Gerber? Ja. Så den var jo litt sånn utradisjonell heiergjeng. Det var hun som fronta ideen om at Tesla kunne være prisa på helt sånn hinsides nivå første gangen. Så kanskje startet ballen å rulle til at det nå er prisa på hinsides nivå. Så ja. Helt ubestridelig hadde rett. Ja, det er det. De her tusenvis av dollaranalysene, men om at det her var drevet av en tidlig utgave av det man nå har sett som Wall Street Bets og GameStop, så var jo Tesla åpenbart en tidlig versjon av det. Mm. Samme type folkene som drev på samme måte. Men det fikk ikke den samme oppmerksomheten at det kom fra det samme miljøet. Da. Nei, men du hadde jo også solid, altså ta Aberdeen da. Altså forvaltningshuset er det skotske, ikke sant, som er kjempestore. De var jo tidlig inne også i Tesla, og selv om de har redusert eierandelen sin, så er de jo fortsatt med der. Den var ikke heiagjeng da. Den var veldig stille. Det er helt riktig. Men Cathie Wood, altså, det er jo ganske fascinerende. Altså hun forvalter da $16 milliarder i dette fondet. Det er verdens største actively managed ETF. Det er, altså det er helt voldsomt når du tenker på hva hun har klart på kort tid. Ikke sant? Altså, hun har jo overbevist med avkastning også. Da. Og nå starter hun en ny ETF som går på innovasjon mot space. Så... Ja, det er... Nei, altså ingen av de selskapene tjener penger, så det er jo bare... Ja, men det er hele poenget mitt, ikke sant? Det er at du går fra selskaper som tjener penger til selskaper med fremtid, altså såkalte vekstselskaper, og så har verden liksom tatt enda et gir, altså enda lenger ut på risikoskalaen, med ren innovasjon. Og så langt har det gått, ikke sant? Med 170% i fjor, og 26% avkastning i år, så må jeg jo si at hun ligger et stykke foran de fleste andre. Jeg snakket med en venn av meg som forvalte familieformue på noen hundre millioner. Han summerte opp ting, og så sa han, jeg snakket med han på lenge, så han sier at han hater å lese nyheter nå. Han driver med veldig tradisjonelle, veldig solide businesser. Har gjort noen liksom, investeringer opp gjennom årene og ymse ting. Noen har gått bra, noen har gått dårlig. Men har funnet ut at å investere i seg selv er mye bedre
over tid igjen og drive og være i masse mulig vilkårlige ting. Mm. Fordi det tar bort så mye fokus da. Og da summerte han opp markedet sånn, det føles som å se en science fiction film. Altså det er ikke basert på virkeligheten. Altså, du ser det i overskriften. Ingenting er basert på virkeligheten lenger. Vi lever. Og det er jo ganske bra oppsummering egentlig av at et lite selskap som i praksis er konkurs blir verdens mest tradede verdipapir. Mm. Det er ikke et sunnhetstegn akkurat. Nei, det er jo ikke det. Tesla har aldri tjent en krone på driften. Men fortsatt nå, aldri tjent en krone på driften. De har suspekte regneark, suspekte regnskap. Som, og så har de da den store CO2-kreditsalget som gjør at de er teknisk sett in the black. Men altså, det er jo bare en ny type subsidie. Og det er verdens rikeste mann som bør låne porteføljen sin for å ha cash. Altså, vi går fra en verden med Bill Gates som selger penger, får inn penger, er en kapitalist av den reneste formen. Så har du Carlos Slim i Mexico, verdens største innen det som nå er en super dull business, som er å eie mobil, altså store mobil til Nord liksom, i Mexico. Og så har du de folkene her, sånn Walton-familien som står bak Walmart. Altså, det går jo ikke an å bli mer kapitalisme enn det. Og så blir det her erstattet med et selskap som aldri har tjent penger. Det er da verdens rikeste. Altså det er noe som føles unaturlig, og det føles feil. Og det føles som at alle vet at det er feil. Alle sitter og venter på katt i skal det her falle. Mm. Og det faller aldri. Stocks only go up. Ja. Men det er ganske interessant. Jeg så noen oppsummere dette her. Altså, stocks all time high. Det var det ene, ikke sant? Home prices, dette er jo USA, all time high. Okay? Corporate bond yields, all time low. Altså du får det minste du noen gang har betalt for å låne bedrifter penger. Mortgage rates, altså hva heter det? Boliglån, all time low. Og likevel, altså Fed needs 0% rates and bond buying to boost asset prices and increase inflation. Altså alle disse tingene er altså når det er langt inn i det røde, og fortsatt, og nå står gjelden og sier at de må pumpe veldig mye mer penger inn i dette, inn i systemet. Det er, ikke sant? Det er jo noe som ikke henger på greip i det hele tatt. Og så snakker vi om, det er ikke inflasjon, ikke sant? Vi får ikke opp inflasjonen, men sjekk dette. Dette er i fjor. Prisen på tømmer steg 115%, sojabønner, altså bruk til mat, 59%. Sølv var opp 55%. Kobber, som brukes da til alle industrielle, viktigste industrielle metallet, 46% opp. Bomull steg 30%. Vet vi hva det brukes til. Kaffe gikk opp 25%. Gull 17%. Olje var 16%. Hvete er 16%. US home prices opp 10%. Og hva viser Consumer Price Index, altså i USA? Den var opp 1,4%. Altså, hvis ikke myndighetene begynner å stille spørsmål med hvordan de måler inflasjon, så altså, vi retter jo disse tiltakene helt feil. Helt feil, og fortsatt så er folk på fattigdomsgrensen i USA. Det er interessant. Du glemte et par ting der. Skole, nå snakker vi USA. Skole, sykehus, moderne kunst, classic cars. Ja. Og også generelt bilpriser. De dyreste bilene blir bare dyrere og dyrere. Ja, ja. Altså alle de her tingene. Og så sier vi at det finnes ikke inflasjon, så vi må sprøyte inn masse mer penger i finansmarkedene fordi det ikke finnes inflasjon. Og så ser du, altså det er jo noe som er fullstendig i uttakt her. Ja. Og hvis vi da går inn på da markeder så langt i år, da, så kan vi se at commodity, vi nevnte jo denne her ETF-en, fordi folk spurte om hvordan investerer man i råvarer. Den er opp 7,5% i år. Det er ikke så gærent det heller. Har du sett analysen, eller det som begynner å spre seg nå blant investeringsbankene? Nye supersyklus i råvarer? Ja, ja, ja. Nå begynner det å komme. Men altså, det er en rekke investeringsbanker, ja, sier du nå. Ja, jeg har sett altså, det. Snakk om dobling, tredobling, femdobling av oljeprisen, kobber, alt mulig. Men, hele komponenten. Ja, men den har slått, altså commodities har slått Nasdaq i år, som er opp 7,1%, S&P som er opp 4,8%, og det er det samme som verdensindeksen, den er også opp 4,8%, Oslo Børs er riktig nok opp 1,8%, så den henger et stykke etter til tross for oljesektoren. Men også ser vi da,
at du, at renten stiger i USA, så nå tenker jeg renten på obligasjoner, og du snakker jo om dette med yield-kurven, ikke sant? Altså, for ett år siden, eller ja, litt under ett år siden, så var forskjellen mellom amerikanske tiårsrenten og toårsrenten, den var på rundt 0,1%, nå er den på 1,1%. Og 30-årsrenten har nå kommet seg over 2%. Så det er ting, altså vi, det er helt opplagt ting som skjer der ute i øyeblikket. Før vi startet podcasten og ventet på at du skulle komme hit, så var jeg inne på chatten til der folk snakker med hverandre om løst og fast. Vi har masse kanaler der. Du finner for så vidt på tidapenger.no/live/chat, og det er også en av menyene. Og der var det en som det begynte å diskutere i går kveld eller noe sånt, om de hater nettaviser, for det var journalisten.no hadde skrevet om at det er sjokk i hver, altså 154 dager på rad hadde Dagbladet ordet sjokk i en titel. Og jeg leser ikke Dagbladet, men det overrasker meg ikke noe. Det er bare å gå inn på Dagbladet nå, så er det sikkert sjokk i en titel. Og så var det noe som begynte å det, og så var det snakk om diverse sånne ting, og så var det en som sendte en melding til meg som sier: har hørt at Romerike var preget av lignende dekadens som vi ser i dag. Overdreven fokus på sex, mat og gambling like før fallet. Var det interessant? Du mener at det er det er jo ikke et sunnhetstegn at folk blir for eksempel ja, mer dekadent. Det er jo, har jo aldri vært et sunnhetstegn. Se på filmen Wall Street fra 80-tallet. Ja. Altså det er jo med det der bordet som er sånn hull i, husker du noe? Han har sånn der moderne kunstbord, alt det liksom. Det er veldig dekadent hele greia, ja. Og det er rett før. Du har jo levd igjennom flere av de her periodene som voksen da. Ja. Det... Var det mer dekadens da? Jeg vet ikke om det var mer dekadens. Altså, levestandarden er jo høyere i dag. Altså du ser hva folk betaler for, ikke sant? Folk betaler for 25 millioner kroner for en hytte, og det er sånn, det er på en måte sidestilt. Hva kalles dekadens da? Ja, det er vel en form for dekadens i det. En leilighet over elva her, som jeg var på besøk en gang, spilte poker, ble solgt. Altså, det er den minste leiligheten jeg noensinne har vært i. Den var så lite, jeg tror det var 5 eller 6 stykker der. Og det var så trangt der. Det var bare helt sånn, det var sånn, nesten sånn besynderlig hvor lite det var. Dere måtte gå ut fra Stockholm. Den ble solgt nå for, jeg kan ikke si beløpet, jeg vet ikke om den personen vil. Men mange millioner, og en 500 000 overtakst. Gå igjen da. Man har leid ut med tap i Oslo i 10 år nå, hvis du ser på kapitalkost. Ja. Også, og det har ikke vært penger til å tjene det på 10 år, ja, også, og nå er det rekord. Ja, så øker man eiendomsskatten, og det gjør at liksom, eldre mennesker da, som har nedbetalt huset og på en måte boligen deres, og så frem til å på en måte leve resten av sine liv der, ikke har råd til å sitte på hus og leiligheter. Fordi pensjonen dekker ikke eiendomsskatten. Altså det her går jo gærent av sted. Og hvorfor skjer det? Jo, fordi eldre mennesker, de er jo ikke en attraktiv velgegruppe. Så politikerne couldn't give a damn om du rammer dem. Men hva med å ramme alle de som driver boligspekulasjon i stedet, hvis du begynte å ta vekk boligspekulasjon? Skatt, sekundær bolig, that's it. Ja, ja. Altså det blir jo skattet harde det, men altså gå harde løs på boligspekulasjon da, når du klager på at det ikke finnes en sykepleier som har råd til en leilighet i Oslo. Og det er helt sikkert riktig også. Ja, det er jo bare to måter det kan utspille seg på. Enten så kollapser det, eller fall over lang, lang tid, eller så bremser det før det når et kokepunkt. Og vi er vel på 99 grader nå omtrent. Så. Ja, ja, altså det virker jo ganske absurd. Det var en som sa at du får en ganske feit leilighet på South Beach i Miami for mindre pris enn en liten leilighet i Oslo. Så er det en teori om hva som er viktig for politikere? Vil jeg spørre om du er enig da? Vi snakker jo aldri om politikk. Valg. Ja, det er gjenvalg. Ja. Beholde jobben, det er det viktige. Mm. For du får jo ikke jobb etter du er ferdig som politiker, med mindre du jobber i kommunikasjonsbyrå. Jeg tror at det er at folk skal føle seg rikere. Og det er praksis to måter at folk føler seg rikere på. Det ene er lønnsøkning. For det er mye snakk om, jeg har sett på denne tv-serien på NRK med Harald Eia, som er veldig flott, som heter Sånn er Norge. Og da snakker han om evig vekst. Mm-hmm. Og
jeg tror han missar en ting, og det er hva som insentiverer politikere. Og det er at folk føler seg rikere, og det at du får lønnsvekst hvert år trigger basically alle andre. Det får en sånn knock-on effekt på alle andre ting som skaper vekst. Alle priserne går opp, du får inflasjon til slutt. Og det andre er boligprisvekst. For det er besynderlig hvor politisk populært boligspekulasjon er. Politisk. Fordi i Norge er det ulovlig å være rik. Det er den største synden som finnes. Men de som har blitt virkelig rike har jo som regel gjort det på, gjennom bolig. Ja. Altså gjennom eiendomsspekulasjon. Bare belånt til pipa. Altså i eiendomsspekulasjon. Gamble 100%. Ja. Fra 1990 med leilighet til Norges rikeste i dag. Ja. Men du skjønner hva jeg mener med at boligpris økninga egentlig bare er skjult lønn, en skjult bestikkelse fra politikere. Ja, kanskje det er jo overforenkling av verden, men ja. Jo, men altså, jeg tenker jo at, at det der å stramme til dette her med ytterligere eiendomsskatt, det rammer så skjevt at ja, men du kunne hatt ytterligere eiendomsskatt på sekundærbolig. Ja, det kunne du hatt. Det da, kunne hatt, da, altså, da tar du jo ja. Alle foreldre som har støttet unger og alt mulig liksom. Ja. Men i hvert fall, altså, det første du må prøve å bremse, det er boligspekulasjonen. Får vekk den, så begynner det å hjelpe. Anyway. Tror du nordmenn spekulerer mye i verdipapirer sånn generelt? Ja, jeg tror ikke det er representativt det jeg mener om det, fordi vi får jo alle henvendelsene fra de som driver med det der, så vi blir jo på en måte, vi får en overrepresentasjon av folk som gjør det. Hadde denne podcasten handlet om eiendom, så hadde vi kanskje hatt 6 ganger så mange lytter, tror jeg. Ja, det kan gå til henne. Det kan gå til henne. Så, hva vet jeg, men ja. Så markedet da. Krypto. Ja, nå har vi jo egentlig snakket om markedet, ikke sant? Og greia med markedene er at de blir jo ikke billigere. Markedene er strukket, de er dyre, men så lenge, altså nå sitter jo alle og venter på neste pakken som Yellen har jo lovet at man må jo ikke stoppe dette. Det har hun jo uttalt direkte at liksom det er alt for tidlig, altså det er helt uaktuelt, og hun har jo pumpet penger til nå. Janet Yellen. Ja. Så ja, altså du bare sier hun. Og sorry, jeg trodde jeg sa nye amerikanske finansministeren, og man sitter nå bare, det er jo markedet drives jo av forventninger om ytterligere en pakke til tross for all time high. Til tross for, som vi snakker om, eiendomspriser, aksjekurser, all time high, alle disse faktorene, så sitter vi, nei, her må det pumpes inn mer penger. Her må man virkelig trå til. Jeg håper virkelig at Biden holder det han sier, og hvilket jeg egentlig tror at han at vil skje, og at det vies mot infrastruktur og andre ting enn at man driver og pumper opp finansmarkedene. Sett en del på CNN i det siste og litt analyser. Det har vært mye drama med den rettssaken. Da har de kommet frem til igjen og igjen. Historisk sett har det jo vært sagt at Biden er demokrat in name only. At han er så nært sentrum som det går an å være som er demokrat. Okay. Men de har gjentatt den analysen om at forrige gang han var i regjering, når han var vicepresident, så prøvde Obama å finne liksom common ground. Og ikke ville gjøre harde ting. Tok veldig milde ting etter finanskrisen, relativt sett da. Mm-hmm. I amerikansk målsak milde ting. Og at det ikke, at det sørger for den problemene politisk sett de har nå. Og at de har gjort det motsatte nå. At nå snakker de hele tiden om å go big. It gotta be big. Og ja, det sier de på sin enda. Jeg vet ikke om det. Altså Obama fikk jo finanskrisen i fanget. Ikke sant? Altså han fikk jo virkelig det i fanget. Og jeg tror at den måten, altså ting var i ferd med å fullstendig rakne når man begynte å tråkke i gang med tiltak som den gangen var fullt forståelig, i og med at bankene holdt på å gå over ende. Men det at man bare fortsatte og fortsatte og fortsatte, og ikke på en måte tok et oppgjør med hva som hadde vært, det er jo problemet. Og det problemet er jo noe man betaler for i dag. Nå er vi på markedet her også. Vi må ikke glemme det under temaet som vi har her på rad 7 i regnearket. Det har jo vært mye snakk om short squeeze. Det er nok mange som har hørt det ordet for første gang i sitt liv. Og vi har hatt litt short squeeze i Norge også.
Ja, altså egentlig så ble det snakket så veldig mye om denne Rec Silicon short squeezen, men først så har jeg liksom lyst til å ta for meg, altså det var jo en short squeeze i Norwegian, og det var vel var det i fjor, eller var det året før, altså da Norwegian som mest trengte penger, da oppstod det en short squeeze hvor de to som hadde lånt ut mest aksjer, og det var vel Kjose og Kise, altså eierne, brått trakk tilbake aksjene som var til utlån, og som sendte kursen opp 40%. Og så rotet seg ned litt etterpå, men det var jo åpenbart en voldsom short squeeze for de som var short, så du kan si at der kan du ha helt rett i at Norwegian var på vei ut for stupet. Men allikevel så kostet det deg mye penger hvis du kom på feil side av den. Men det som var mer besynderlig med den, var at det deretter ikke var en eneste Norwegian-aksje å oppdrive. Altså du fikk ikke lånt en eneste Norwegian-aksje. Og bankene fikk ikke tak i noe, og marketmakerne nektet å stille priser på derivater. Dette sammenfalt med at Norwegian skulle ha penger. Så her går du ut og stanser på en måte muligheten for price discovery med at disse aksjene kunne falle, at short-sellere bare sier at dette her er det ikke verdt. Så du tar bort den ene siden av dette markedet, noe som gjør at den emisjonen etter min oppfatning, og det var etter alles oppfatning på det tidspunktet, var mye snakk om det, at folk fikk kjøpt til 1 krone mens aksjen var på 4, og aksjen skulle aldri ha vært på 4 i utgangspunktet. Og det som skjedde var jo at de mange flippet de, altså Kjos var den ene som da hadde solgt alle aksjene sine på forhånd, nå kjøper han aksjer til 1 kroner og flipper de ut på 4. Men du får ikke price discovery, fordi man har rett og slett tatt bort den muligheten. Og det for meg virket, altså hvis noe virker som markedsmanipulasjon, så var det det som foregikk rundt der, fordi dette ble skrevet opp og ned i mente av kommentatorer i avisene, at prisen på selskapet var alt for høy i forhold til gjeldsbyrden, og altså de tapte jo penger hver eneste dag. Men den ble holdt kunstig høy som følge av at man ikke kunne selge short lenger. Og at det ikke skulle finnes noen aksjer der ute, plutselig var det slutt. Det virker på meg svært, svært merkelig. Så da kan vi se litt på reglene for markedsmanipulasjon i Norge. Det har vært mye snakk i diverse kommentarfelt om at jeg lager masse sånn sitattegn i lufta, altså, for å lage det nært mikrofon. Hedgefond er kriminell handel. Det i USA som meglershus gjør er kriminelt. Det er en kriminell konspirasjon. Alle er kriminelle. Men dem som ikke er kriminelle, er investorene som manipulerer systemet for å få aksjekurser til kunstig stige. I dette tilfellet du nevnte Norwegian, to enkeltpersoner som er absolutt aldri straffet. Vi kan ikke si at de har gjort noe ulovlig. Nei, de bare kalte inn de aksjene sikkert for å selge dem. Noe du kan gjøre, og det er vanlig strategi. Og det tror jeg var helt bonafide. De hadde behov for å selge aksjene sine. Ja. Og det å kalle tilbake aksjer er en av grunnene til at du aldri burde short-selge aksjer direkte, fordi at det har den risikoen til enhver tid. Ja, bortsett fra at du kan inngå kontrakter hvor det ikke kan trekkes tilbake, hvor du for eksempel sier at dette lånet er for et, altså term loans, altså om andre du låner for et år. Ja. Da kan ikke de aksjene tas tilbake igjen. Og så har du jo muligheten for å gjøre det via opsjoner som du har litt erfaring med. Ja, men den tok man bort fordi man forbød shortsal, da ville ikke marketmakerne stille priser på disse opsjonene lenger. Og det er det mest besynderlige her, fordi marketmakerne av derivatet på Oslo Børs, de kunne jo bare stilt prisen ned til deklarerte de, for da hadde du faktisk sett hva det var verdt. Mm. Og det var jo måten man er, altså det er jo marketmaking. Altså kursen på Norwegian var den gang 4. Ok, begynn med å stille. Jeg er 3,5 kjøper for eksempel, 3,5 til 3,80 eller et eller annet sånt. Du får på 3,5, da senker du den. Ok, neste handel, 3 til 3,5. Jeg får fortsatt på 3. 2,5-3, ikke sant, og så videre nedover. På et eller annet sted stopper det, men det stedet hvor det stopper, det er price discovery. Da vil jo alle ha sett hva Norwegian virkelig er verdt. Men det var man ikke interessert i, for meglerhusene ville jo gjerne ha oppdragene, og det å skyve denne kursen lavere var ikke tema på det tidspunktet. Så må det jo sies at
corporate oppdrag er mye bedre betalt enn alle de andre formene for inntekter i meglerhuset. Hinsides mye bedre betalt. Ja, så jeg ser litt på historikken til noen av de moderne meglerhusene. De vil lage en oversikt over alle norske verdipapirforetak. Og alt handler jo om å sette opp gjeldsselling. Altså, la oss kalle det hva det er. Hvordan du øker gjeldsgraden til selskapet, og selskapene er villige til å betale hva som helst for å forlåne mer penger. Og de her enkeltpersonene tjener 1 000 000 kroner på en dag. Det er, så, det, er det det handler om. Ja, det, ja. Og da er du villig til å gjøre ganske mye. Men la oss gå tilbake til reglene. Nærmere bestemt punkt 3.8 i lov om verdipapirhandel i Norge. Og jeg vil også påpeke at det samme gjelder enkeltpersoner som hører på, vil kanskje være interessert i at, si at det samme gjelder i Sverige, og det samme gjelder i Finland, og en veldig lignende lov er i USA. Mm. Så når man snakker om, om man snakker om GameStop eller Nokia, eller om man snakker om AMC, REC Silicon, Norwegian, så er det mer eller mindre de samme reglene som gjelder. Og når du handler i markedet, så har du på et eller annet tidspunkt sagt at du skal følge reglene. Og du er ikke untouchable for reglene bare fordi at du er en liten investor. Og det her er ganske alvorlige regler å forholde seg til. Og begge har vært vitne til ganske aggressive brudd på reglene i en-til-en-diskusjoner med folk. Kan jeg bare ta en kjapp digresjon der? For det er to personer i forrige uke tok kontakt, fordi da var det svenske Finansinspektionen som hadde tatt kontakt med dem, og det alt. Dette var nordmenn som hadde handlet i svenske aksjer. Svenske Finansinspektionen som hadde da tenkt å ta dem, altså som ba de forklare seg. Mm. Før de rett og slett fattet et vedtak mot dem. Ja. Og dette var småsparere som tydeligvis ikke hadde peiling på hva de gjorde. Så når man snakker om verdipapirhandel, så er det, i motsetning til at det her er drevet av 18-åringer med et sånn rødt panne... Han er ikke 18 da, han er så referert til noe, men unge mennesker med røde pannebånd og lager livestreamer videoer, sprer rykter. Det er en veldig stor del av det, den nye generasjonen. Det er veldig mye snakk om rykter, veldig mye snakk om konspirasjoner, ukilde, altså ingen kildeenvisning til ganske drastiske anklager. Anklager aktører med 60 år plettfri erfaring for svindel. Diverse sånne ting som vi også måtte ha slått ganske hardt ned på, både i gruppa og i chatten, fordi at det ikke skal forsøple enhver diskusjon. Så enkeltpersoner som kanskje ikke er villige til å høre på fakta, som ikke vet så mye om reglene. Så her er reglene. Så du har punkt 3.8, link til det er også i beskrivelsen av podcasten. Det er, angår markedsmanipulasjon. Punkt 1 da, ingen må foreta markedsmanipulasjon i tilknytning til finansielle instrumenter. Og med det så menes det transaksjoner eller handelsordre som gir eller egnet til å gi falske eller uriktige eller villedende signaler om tilbud og etterspørsel, som kan være om å legge kunstige bud, for eksempel. Eller at du kjøper aksjer på en spesiell strategi, du kan kanskje si litt mer om. Ja, hva, hvilken... Det er limitordrene du snakker om. Ja, altså, et tilfelle som jeg var borte i, da hadde man lagt inn en limit på et selskap på 3,5 kroner, og så ble man fylt på det, ikke sant? For så 30 sekunder etterpå legge inn en ny limit på å kjøpe på 4,5. Og så ble man da fylt på den på et lavere nivå, fordi det var ikke nødvendig å gå så høyt om til 4,5. Altså men den ordren flyttet markedet såpass mye at selskapet fikk en mye større verdi, og det trigger jo børser og dermed også og finanstilsyn. Og så 30 sekunder etterpå så putter man inn en salgsordre som er under det man var villig til å kjøpe for, bare 30 sekunder tidligere. Jeg kan ikke huske noen har slått, altså Finanstilsynet har slått ned på sånne her ting på lang tid. I Norge? Ja. Nei. Men det her blir jo gjort regelmessig. Folk tror at det her er helt greit å gjøre. Det er faktisk et regelbrudd. Og akkurat hvor i reglene short squeeze eller å manipulere short squeeze eller gamma squeeze eller andre ting er, det kan jo diskuteres, så det må jo opp i retten. Men det er definitivt en av de punktene. Så punkt 2 er transaksjoner som inngås eller handelsordre som inngis i tilknytning til enhver form for villedende adferd. Og det kan være for eksempel at du uttaler deg på et forum, til en avis, til et eller annet sånt før. Og da får vi det punkt 3 også. Utberedelse av opplysninger gjennom media, herunder via internett eller via annen metode.
når opplysningen gis eller er egnet til å gi falske, uriktige eller villedende signaler om finansielle instrumenter. Så hvis du tar et eksempel da, han som startet hele kjøret med GameStop, sier i den første analysen sin, det er på YouTube, du kan gå og se, sier han at det her er en aksje som er egnet for short squeeze, og det her er de aksjonærene vi kan angripe for at man skal generere en short squeeze. Det her hadde vært fint å få det rettslig prøvd. Fordi at markedet er ganske sensitiv. Det blir jo en kongresshøring der borte da. Ja, men det er jo veldig sterkt politisk da. Og da vil de sannsynligvis forsøke å gå den mest populistiske retningen. Vi ser både høyre og venstre siden er veldig populistiske i denne saken. Men det de kanskje ikke tenker på er hvor sensitiv markedet er for manipulasjon. For grunnen til at regelverket er her, er jo fordi at det er så lett å manipulere. Og når vi ser på, i forrige episode snakket om cornering av markedet, så er jo det noe som er 15, 16, 1700 år gammel praksis. Ja. Alle vet at hvis du klarer å kontrollere mest av noe, så kan du basically styre prisen på det. Og det er en grunn til at man slår så hardt ned på det. Og det er noe som ofte har vært tilgjengelig i futuresmarkedet, men som også i større og større grad nå, på grunn av at du kan samle 3 millioner mennesker til å gjøre det samme, så sier alle vi kjøper klokka ett. Det er ulovlig. Det er å lage en mobb. Det er som å forsøke å hacke et departement. Det er jo akkurat samme. Men det du undergrav er selve markedsstrukturen. Så når man snakker om at det var så forferdelig at et meglerhus begrenset salg i et selskap, så var det ene var jo at rent clearingmessig så kunne altså meglerhuset gå under på timer. Konkurs, ferdig, døra er lukka. Minn meg på at vi forklarer clearing. Det var en som spurte om det. Oppgjør forbindelse med aksjon. Ja, det er. Og det andre er jo også det at selve integriteten i markedet var i fare. Det lille drittselskapet var verdens mest tradede selskap, og plutselig var verdt mer enn store etablerte bedrifter som hadde stor, solid inntjening. Og det undergraver verdien av hele markedet. På samme måte som hvis Oslo Børs bare ikke klarer å åpne en dag. Det vil undergrave verdien til det norske finansielle markedet. Definitivt. Og det har jo skjedd også. Og det har jo vært litt sånn spørsmål om hva gjør du da? Er aksjene du har verd noe som helst? Hvor skal du selge dem på Finn? Altså vi hadde jo et tilfelle med hvor man prøvde en short squeeze i Norge med REC Silicon. REC Silicon sier man kanskje på norsk. Og der var det, og dette ifølge DN da, der var det, for de hadde da fått tak i vedkommende som hadde brukt to forskjellige mediekanaler, altså chatfunksjoner eller et eller annet sånt, chatrooms, til ene hvor de hadde brukt to forskjellige, vedkommende hadde brukt to forskjellige navn, Barbro på den ene og et eller annet på den andre, og snakket om at å short-squeeze et hedgefond i REC Silicon. Altså hedgefondet, de ønsket å short-squeeze, var Volian. Volian kjenner jeg faktisk godt. De sitter i de sitter i Berkeley, California, og er et maskinlæringsfond. Og når de skulle da skvise dette her, altså de tror at dette er ondsinnede short-selgere som har solgt. For det første så var jo andelen veldig, veldig liten, og vedkommende går ut og sier, hvis vi får denne aksjen til 20, så er de nødt til å kaste kortene. Så når, den bevegelsen, det var snakk om 1,9 millioner aksjer, betød 0,03% for Volian. Så det, altså, hvis de ikke hadde noe på andre siden, og Volian er en markedsnøytralt fond, et statistisk arbitrasjefond, som mente da, altså siden de var short REC Silicon, så mente de at andre selskaper innenfor samme bransje var billigere. Så de var long de og short REC Silicon. Men hvis de bare alene var short REC, og den fløy 4 norske kroner, så var det 0,03% på dette fondet. Det er ikke en sånn der GameStop, Melvin Capital, jeg tappte 53%. Så du kan si at her er det jo bare noen som lager en historie, ikke gjør noe som helst research på hva dette dreier seg om, eller hvem som sitter på den andre siden, hva slags fond det er en gang. Og spyr dette her ut, og vedkommende fikk jo aksjen til å gå også. Senere så kom det jo inn en av nyhet fra Kjell Inge Røkke som fikk den til å gå lenger. Men vedkommende fikk jo faktisk andre til å kjøpe før kursen falt tilbake igjen.
Så hvis ikke det er markedsmanipulasjon, så må jeg innrømme at da vet jeg ikke hva det er. Altså hvis ikke noen påtaler det som markedsmanipulasjon, så setter man en presedens for andre til å gjøre akkurat lignende. Vi kan ta, når vi er oppe i det her, altså det du har skrevet i kommentarer, det er en ganske bra oppsummering. Amatørenes spill, det er på en måte det. Man går inn i en ny bransje, trading, finans, et eller annet. Du bruker kanskje ikke like nok tid på å lære deg hva det er før du går ut for å prøve å manipulere det fordi at du er i en flokk og du føler seg ufarlig. Jeg vet på at dem som stormet kongressen i veldig stor grad følte at de gjorde det riktige. Mm. De følte nok at Donald Trump sa at det her var ok, og så tror jeg når du er inne i en mengde sånn, så er det ganske lett å gjøre det samme som andre. Men det som er at plutselig når du står der med brannslukningsapparat i handen og slår en politimann i hjel, eller at du er en olympisk svømmer og bare kommer inn der og får 7 tiltale av 30 års strafferamme, så begynner du å skjønne at selv om at det føltes som et spill, selv om at det føltes som en artig ting som egentlig startet med at du bare satt på et forum på internett for 6 år siden, og plutselig en dag så står du der med et brannslukningsapparat i handen, eller en fallert karriere, eller et eller annet, og så plutselig står du og ser på 30 års strafferamme. Jeg tror at Hunt-brødrene, som det mest kjente corneren i historien, når de corneret sølvmarkedet på 80-tallet, jeg tror at når de hadde suttet 10 år i retten i etterspillet der, så tror jeg de følte at kanskje det her ikke var verdt det, og at kanskje det her var litt mer alvorlig enn det så ut som der og da når vi drev på med det, fordi at det virket jo bare som et spill. Ja, ja. Altså de tok jo fysisk levering av sølv og fløy det i tillegg til Schweiz for at de var redde for at myndighetene ville gripe inn. Men det hjalp dem ikke da. De ble jo tiltalt. 10 år. Ja, 10 år rettsprosess. Ja, og de ble jo også straffet. Men altså, når jeg snakker om amatørenes spill, så har jeg aldri tidligere sett så mange komme til markedet med så lite kunnskap. Altså, det er ikke sånn at la meg nå lære litt om dette her. Dette er et marked som har banker og meglere og fond og masse profesjonelle mennesker. Mange av dem, de aller fleste av dem med høy utdannelse. Nei, jeg bare kommer inn her, jeg gidder ikke å lese noe som helst. Jeg ser på en eller annen chatkanal og kaster meg ut i dette her. Og det er, altså, det er skremmende å se hvor, og det som har nå skjedd er jo at det er blodige tap. Absolutt blodige tap på disse her. Og nå er jo det urettferdig også. Fordi disse tapene, det er ikke fordi de har gjort noe feil eller ikke forstått noe. Det er konspirasjon. Det er der vi er. Alle kommer med en eller annen konspirasjon. Og den ene, ikke sant, det hjelper ikke hva du sier, sånn som den ene sa. Det var jo helt opplagt galt at de nektet deg å kjøpe, men du kunne selge. Dette var Robin Hood, som nektet deg å kjøpe, men du fikk selge det. Bare det er jo helt opplagt ikke riktig å gjøre. Jo, det var helt riktig å gjøre, fordi Robin Hood fikk et så enormt kapitalkrav fra oppgjørsfunksjonen, dette clearinghuset, den som garanterer oppgjør. Når du garanterer oppgjør, så får du inn penger fra meglerhusene. Meglerhusene må stille da en sikkerhet, slik at disse oppgjørene går riktig for seg. Og kapitalkravet var så enormt at den eneste måten de kunne løse det på der og da, de holdt jo på å bli stengt der og da, og det kunne de ha godt ha blitt den torsdagen, hvis de ikke hadde fått redusert den åpne balansen. Med andre ord, hvis du satt på GameStop-aksjen i dette tilfellet og solgte den, så ble jo det, da ble den åpne balansen av posisjoner redusert med det du solgte. Mens hvis du da gikk og kjøpte, så økte du den, da økte du kapitalkravet til Robinhood. Men ved å selge så ble det redusert, og de gjorde alt de kunne for å overleve, samtidig som de fikk da 1 milliard dollar over natt, og ytterligere 2,7 milliarder dollar et par dager senere, hvor de måtte hente inn i ny kapital, rett og slett, for å stille den sikkerheten som var påkrevd av clearinghuset. Altså, de hadde ikke i sine villeste drømmer trodd at de skulle vokse så fort. Og når de gjorde det, så kom kapitalkravet umiddelbart. Det er ikke sånn at du får kapitalkrav betale oss 3 måneder senere. Det kommer umiddelbart, fordi clearinghuset
står der som garantist for oppgjør, og hvis du ikke klarer å levere, så kan jo i verste fall klæringhuset ryke også, og da ryker systemet altså. Og derfor er det faktisk logisk at de måtte stoppe kjøping av denne aksjen, men at du fortsatt fikk lov å selge hvis du ville det. Det var ingen som sa at du skulle selge, men det var jo nok margin-krav den dagen som det var, så vidt jeg forstod. Mm. Og det andre gjorde, jeg tror Interactive Brokers og andre meglere gjorde, det var at de skrudde opp margin-kravet til de som hadde lånt penger. De økte umiddelbart sikkerhetskravet, og det økte i mange 100%. Slik at hvis du skulle spekulere i denne aksjen, så måtte du, og du skulle gjøre det med belåning, så måtte du da stille opp med mye mer kapital, og det er den logiske måten å få dempet ting ned på. En annen lærepenge til en ny trader, ny som er interessert i finans og aksjer og alt, så det er valg og meglerhus. Og en av de viktigste valgene du bruker, om du bruker en investeringsbank eller meglerhus eller banken din som også har en meglervirksomhet eller hva du gjør, så er det å velge riktig motpart er viktigere enn du kanskje tror. Ja. Så hvis, i sånne tilfeller er det, for eksempel den som husker MF Global, som kanskje ikke hadde så mye retailvirksomhet, men forsvant veldig like fort som de kom. Eller ikke akkurat sånn, men den forsvant fort. Og Knight Capital. Ja, det var samme der. Ja, det. Way back, gamle gode dager fra Finanstwitter. Men jeg kjenner faktisk en som var med i seed-runden på Robinhood. Og jeg tror han var med i A- og B-runden også. Jeg vet ikke hvor mye han er av selskapet, men det er nok en ikke ubetydelig del. Mm-hmm. Hvordan meglerhus tror du han bruker? Han selv? Mm. Jeg vil tenke at han brukte en av investeringsbankene. Schwab. Det største retail. Uh-huh. Og det har han vært åpen om alltid. Mm. Han bruker ikke Robinhood. Okay. Og det burde egentlig fortelle alt du trenger å vite om Robinhood. Og i Norge så var det folk som påpekte at det var forskjell på forskjellige norske meglerhus, hvem som stoppet handel i de forskjellige aksjene. Og det er jo ganske enkelt, fordi at alle banker, alle meglerhus, alle investeringsbanker, alt sammen har forskjellig risikoprofil, forskjellig eksponering. Noen fikk ikke økt risiko, andre fikk veldig økt. Men Interactive Brokers, som er en fantastisk aktør med veldig lang historikk, og veldig lang historikk på å ikke skru investorene sine, de var bare nede i kort tid når de fikk regrouped og fikk satt opp sånn at de ikke skulle eksponere seg. De var nok aldri i reell fare. Nei, i forbindelse med GameStop? Mm. Nei, det tror ikke jeg heller. Men det de gjorde, og det var en, de gjorde GameStop, de lot ikke retail handle den. Altså de kuttet ut, de sa at dette er for risikabelt. Så du fikk ikke gjøre noe som helst. Altså hvis du satt med aksjen, så fikk du selvfølgelig selge den. Men de satte opp kravet til kvalifikasjoner, rett og slett. Altså så mer qualified, profesjonelle investorer fikk fortsatt handle den. Og så økte de marginen voldsomt. Mm. Samme som andre gjorde, og dermed kunne du holde business i gang. Og det er også helt vanlig praksis. Men hvis du er 18 år og aldri har sett en krise, så skjønner du ikke at ting kan forandre seg. Hvis du går og leser den stabelen av papirer du har signert for å få konto, så står det alt der svart på hvitt. Ja, det tror jeg også. Men det er jo ingen som gjør det, ikke sant? Og det er så viktig å bare ha, altså det her er jo basically grunnen til at vi har iPhone, og grunnen til at det er strøm, og grunnen til at det er penger i minibanken og melk i matbutikken. Det er jo uten finansmarkedet så har du ingenting. Du har ikke globalisering. Du har norske produkter laget på norske fabrikker. Du har mat som er produsert lokalt i ditt område. Fordi at du kan ikke ha globalisering uten finansielle markeder. Det er jo blodet i hele systemet. Og da når du skal kaste ut beskyldelser om konspirasjoner og svindler, så burde du i hvert fall vite hva du snakker om. Ja, altså jeg føler jo at du må i hvert fall gjøre minimum grad av undersøkelser og sette deg inn i handelsreglement og børsregler og den type ting. En annen ting er altså, også helt klart er misforstått, og det er at all det som skjedde med GameStop i år, altså i januar og for så vidt fra desember og til nå da, egentlig er et nullsumspill. Selskapet har ikke tjent en dollar på at kursen gikk fra liksom, altså nå er den på rundt 50, men la oss si at den gikk fra 4 til, var det 486 på det verste. Selskapet tjente ikke en eneste dollar på det. Det var
eneste som dette betød noe for, var de som byttet aksjer med penger og penger med aksjer. Med andre ord, det er et nullsumspill. Hadde derimot GameStop, men det, altså, galskapen var jo komplett på det tidspunktet, og det var en som spurte meg, fordi jeg var negativ det, hva skal til for at du tror at dette selskapet har noe verdi? Og det sa jeg, da var kursen høyere, da var kursen rundt 400, så sa jeg, emitter på kurs 350. Hvis det emitterer, altså får inn kapital, kapitalutvidelse, og markedet er villig til å betale 350, da får de i hvert fall de verdiene inne i selskapet. Jeg synes også GameStop fortjener stående applaus for det de gjorde. De tok en av de vanskeligste valgene en ledelse kan ta. De hevda, eller de sa i børsmelding, at vi hadde informasjon som markedet ikke hadde om hvordan finansielle tilstand var i selskapet, som tilsier at selskapet er mye mindre verd. Og med å følge reglene, de faktisk følte markedsreglene, jeg har ikke fått med meg dem, så har vi ikke valgt å ikke emittere. For alle lurer på hvorfor i alle dager benytter de ikke sjansen for å redde seg selv. Men AMC gjorde det. Og det er også besynderlig, for AMC, det er kinooperatøren i USA, har reddet seg selv med den korte spiken. De klarte å hente inn noen milliarder, jeg tror 3 milliarder kroner. Og det er jo akkurat nok til å komme seg ut hvis du er in trouble. 3 milliarder ut av det blå til veldig fordelaktige liksom verdier da. Eller regnet på veldig fordelaktige verdier. Og det at GameStop klarte å ha, og når man snakker om liksom det som er, når de her intervjuene som blir gjort på CNBC den onsdagen, den torsdagen, den fredagen som er aktuell her, der folk fra Silicon Valley som ikke kan noe om finans, jeg må tro at de folk kan, de har bakgrunn fra Facebook for eksempel, han jeg klarer ikke å uttale navnet hans, han har et veldig langt navn fra Sri Lanka, men alle vet hvem jeg refererer til. Så han sitter liksom og beskylder folk for å være svindlere og alt mulig, så sier han, jeg visste ikke hva gammaskvis var, men nå har jeg lest litt om det, og så sitter han og snakker i 25 minutter om det på CNBC, med, altså greit nok, CNBC er veldig ofte en vits og veldig ofte på feil side av historien. Men her er det sånn, kom igjen, man må velge kildene sine med omhu, og så har du liksom sånne her billionaire douchebags fra Silicon Valley, som alle er populister, og veldig mange har måtte flaksa seg til penger, la oss være ærlig liksom. Du flakser til å være en av de første ansatte i Facebook, så er du milliardær, og så skal du sitte og fortelle alle andre hvordan verden fungerer. Og det er liksom, altså, å ha respekt for markedet. Når Tom Petefi går på CNBC og sier, vi gjorde det her for å bevare integriteten til clearing, og integriteten til markedet, så sier folk, integritet, det er en konspirasjon. Ja. Nei, du, det her markedet er faktisk... Tom Petefi er for øvrig sjefen i Interactive Brokers. Ja, altså, sorry hvis jeg hever stemmen. Men det har kokt seg opp i løpet noen uker. Ja, ja. Men når Tom Petefi sitter og sier det her, så er det fordi at han har faktisk alle sin liksom velstand, eller bedre, altså ønsker en bedre verden for alle. Han har jo ganske sterke politiske meninger også, og har sett hva det vil si å bo i et land i Ungarn som var totalt bare gruset. Det var ingenting som fungerte der. Han vet hva det vil si når en verden ikke fungerer, og når et samfunn er urettferdig. Og når han sitter nå i USA etter å ha bygd opp et helt sensasjonelt selskap, og han er jo verdt sikkert titals milliarder dollar. Akkurat hvor mye han er verdt, det er jo uklart. Men når han sitter og sier at han beskytter markedet, så er det faktisk ikke en løgn. Han er ikke så veldig ofte i offentlighet, og når han gjør det, så er det fordi han prøver å si at det her er faktisk en spesiell situasjon. Og kanskje samfunnet er litt mer sårbart enn vi trodde det var. Og når man ser på stormingen av kongressen, så skjønner man at en enkelt vakt kan være forskjellen mellom en total politisk katastrofe med mord av politikere inne i kongressen. At en person som jeg tenker raskt kan forhindre at det som nå ser litt som ut som en cosplay-revolusjon blir en ekte revolusjon. Og at en person går inn og sier, nå er det nok. Og det her, så lærepengen må jo være, slutt å handle med useriøse meglerhus, og prøv å lese loven, og prøv å ikke trikse deg til noe. Regn deg til hva som er best i selskapet. Altså, bruk litt tid på å sette deg inn i ting, tenker jeg. Og så har vi den andre tingen der, og det var at det var jo helt opplagt at når man kunne shorte 130%, ikke sant? Det har aldri vært gjort før, og sånn. Vet du hva? Altså, det har vært mulig å shorte flere aksjer enn det som eksisterer, og det har vært mulig å kjøpe
flere aksjer enn det som eksisterer i over 50 år nå. Det var ikke noe som skjedde i år. Det, og disse påstandene, ikke sant, det har aldri skjedd før i historien. Jo, det har det. Det kalles derivatmarkedet. Og det har eksistert i USA i 50 år. Og det er veldig ofte at derivatmarkedene handler, har mye større volymer enn de underliggende markedene. Og der kunne du gå long og short alle mulige selskaper. Du kan gå long og short olje, du kan gå long short alt mulig rart. Mye mer enn det det egentlig finnes av det. Det er kontrakter mellom deg og en annen part som er egentlig uavhengig av den underliggende. Det som helt opplagt var en feil her, og det var risk managementen til Melvin Capital. Det, ikke sant? Det er jo helt opp... Og det fikk de svi for. Ja, ikke sant? Og det fikk de svi for. Ikke sant? De var ned 53% i den måneden. Så... Men er det unikt? Det var jo også det at noen skulle ha, det var helt unikt. Nei, vet du hva? Det var et hedgefond som ikke hadde noen betydning for verden for øvrig, som begikk en helt klart risk management feil. I 2008 var det samtlige av de amerikanske, altså de største amerikanske bankene gjorde akkurat likedan. De begikk også risk management feil, totale risk management feil. Så dette er ikke unikt. I det hele tatt. Det betyr ikke at det er riktig, men det er ikke unikt. Hvis du ser den, hvis man har lyst til å se hvordan det ser ut da, så den filmen som heter Margin Call, den viser hvordan sånne her blir oppdaget. Det kan være at de gjør det her uten å vite den gang. Og i filmen Margin Call, som er en fictional versjon av en blanding av et par investeringsbanker i USA i 2008, viser at de tok helt hodeløs risiko. Det har vært diskutert i årevis, men ingen skjønte at det var så hodeløs risiko at du ble decapitated, at du ble hodeløs. Og så må de selge med en gang. Og det er liksom i praksis det som skjedde her. Ja. Med noen få, altså jeg har aldri hørt om Melvin Capital, for helt 2017 ble det etablert. Det er jo ikke noe powerhouse i finans. Sånn, altså det er jo kommet ut av Stevie Cohen sitt system. Ja. Og, men det, jeg kan si at det er en ting som er, jeg personlig vært interessert i det man på norsk kanskje kaller robothandel, algoritmisk handel, siden jeg jobbet med det siden 2010 eller noe sånt, og vært sett på det, og du har jo vært veldig, veldig kritisk til det i alle år, og det er den der raske handelen. Så hvis jeg kan komme med et forslag som knapptrykker på hva man kan gjøre som en regelendring, så er det at hvis du legger ut en aksje til salgs på en børs, så må det ligge ut i et sekund. Hvis du innfører den regelen, så har du basically tatt bort hele fartsfordelen til hele high-frequency-bransjen. Et sekund er ikke så veldig lenge. Altså et sekund er fryktelig lenge i high-frequency. Hvis bordet fanger et sekund, ja, så slipper du å koile en wire rundt for å skape kunstig forsinkelse som en børs har gjort. Og du slipper å grave gjennom... fjell for å spare 5 millisekunder og sånne ting. Ja, nå er slutt på det, nå går alt på mikrobølgetårn, men ja, men, ja det, hvis du bare sier bordet fanger i et minutt, og så sier SEC, et sekund, sier SEC eller CFTC, eller hvem det er som vil være den største organen, eller kanskje finanstilsynet. Nå er USA, nå er jo nye finansministeren sponset av Citadel, så det er vel ikke sånn stor sjanse for å innføre det her, men hvis 6 millioner kroner i Citadel i fjor, ja. Så hvis man innfører den regelen, så vil man i hvert fall, altså det kan jo norske finanstilfellene være, altså da, revolusjonen har jo startet med at små nasjoner har tatt et standpunkt, og kan man si at nei, det er ikke lov å trekke et bud. Altså problemet er jo da også at du plutselig ikke vil ha market making i det hele tatt. Men da har vi jo kanskje ikke et marked som nei, er funksjonelt. Nei, men tenk på dette her. Altså, dette er jo ikke den første skjevheten. Altså, noen land får du ikke lov å kjøpe orderflow, bare så det jeg har sagt. Du får ikke lov å drive med det der. Men ta for eksempel i valuta, hvor du har hatt last lock. Altså med andre ord, når du har elektronisk handel, og når du trykker da, banken din, la oss si, den stiller deg en pris, spiller ingen rolle. La oss si at det er 12 celler da, bare for å ta det. Så trykker du, ikke sant? Du dobbeltklikker på 12 fordi du skal kjøpe 1 million på 12. Og da, med last look, så kan den da, selv om du har trykket,
så kan den nekte deg å handle på den. Fordi den maskinen til banken går og sjekker om de kan få tak i dette billigere et annet sted. Hvis ikke de kan få tak i dette på 11,80 eller et eller annet sånt, så får du ikke kjøpt på 12. Og last look, altså til tross for at Bank of International Settlement, altså Verdensbanken, har gått imot denne praksisen, så eksisterer den fortsatt, men i mindre grad. Og deretter, den ble da erstattet av tags. Med andre ord at de som stiller priser, marketmakerne som stiller priser, får da tags på, de ser ikke hvem du er, altså de ser ikke at produsent Sverre er på den andre siden av denne, det kommer opp et, men du er definert som et nummer, altså en kode, og så studerer, og så hver eneste dag får de tags fra markedsplassene, og så ser de om det er noen som de stadig, noen som de stadig taper penger mot, altså med andre ord, en aktør som er veldig flink, så kan de kutte ut de aktørene som er flinke. Så hvis du er flink i jobben din, la oss si at du er en, at du jobber da i et eller annet oljeselskap, men du har med valutaen deres å gjøre og valutaeksponeringen å gjøre, så hvis du er veldig flink i jobben din, så vil de ikke handle med deg. Da får du ikke priser fra disse, så de vil ha idiotene. Så du vet at når du får handlet på prisene deres hver eneste gang, de har tegnet på at du ikke er særlig smart, for å si det på den måten. Dette er lov. Dette gjøres i dag. Så det er helt fantastisk. Altså, dette skjer og godkjennes av regulerende myndigheter. Det er jo helt utrolig. Og hvorfor? Jo, fordi bankene vil ha det slik. Det er den eneste grunnen. Og de, altså hvis en bank vil noe, da er det jo bare å bøye seg over. Too big to fail. Ja, altså de fleste av disse her er jo ikke too big to fail heller. Men allikevel. Så du kan si at det eksisterer jo, hva skal man kalle det, flaws, altså i anførselen feil i systemet allerede. Mange sånne feil svakheter i systemet som gjør at systemet ikke er rettferdig. Og det som børsene tidligere var deres ypperste rolle, nemlig å sørge for en fair and orderly market, det kan du bare glemme. I USA er det 30 børser også. Ja, ikke sant? Det er jo ikke hva det handler om. Her handler det om å selge data feeds, og du kan si det mer du betaler, det raskere linje får du, og da kan du også ha datamaskinen din ved siden av børsens datamaskin, faktisk fysisk ved siden av, og koblet direkte til, slik at du er raskere enn noen andre. Det er snakk om penger, det. For en sånn 7-8 år siden så husker jeg så på tallene til Nasdaq, selskapet Nasdaq. Og jeg tror det var 90% av inntektene som var datasalg. Ja. Så hvis du lurer på hvem interessene, hvem er det Nasdaq er opptatt av, så er det dem som kjøper. Du kan jo gjette en gang hvem som kjøper dataen til Nasdaq. Det er jo bare en aktør som er interessert i tick-data på børsen. Det er jo dem som handler og legger inn og trekker tilbake ordre. Vi kan jo si det, å spufe ordre er å legge inn ordre og trekke den tilbake med så kort hastighet. Nei, med så høy hastighet at det skjer før du rekker å registrere at den verken er kommet opp ordren, altså en mulig å kjøpe eller selge, eller er trukket tilbake. Du kan aldri eksekute. Jeg kan si deg det, og hvis du handler på en amerikansk børs og sitter her i Oslo, så altså, uansett hvor rask du er, men hvis det er slik at du er nødt til å se kursen, altså for å handle på den, så vil du aldri være rask nok, altså hvis det er en sånn aktør. Den eneste sjansen du har for å treffe en sånn ordre, er at du har din dataserver ved siden av børsens dataserver, slik at den kan reagere raskt nok. Altså innen det lyset, altså fordi vi snakker om lysets hastighet, innen det når terminalen din i Oslo, så eksisterer ikke den ordren lenger. Oslo Børs lå jo veldig mange år i London. Ja. Og jeg må si at jeg vet faktisk, altså før den ble solgt til Euronext. Og jeg vet faktisk, og det man, når man sier børsen, så er det ikke bygninger. Det er bare et fint bilde. Ja. Det er basically det handler, altså matching engine som det heter. Altså matching engine. Ja. Den matching engine lå historisk sett i et lager utenfor London. Mm. Et helt sånn nondescript bygg. Og du kunne leie deg inn der. Ja. På det du for cirka 50 episoder fortelte var en ganske lav sum egentlig.
Ja. Du kunne leie det, det som heter co-location. Co-location, ja. Jeg tror det var noen tusen dollar i måneden å ligge. Ja, også, ja, og, det er som å leie leilighet. Du har co-location, og så har du noe som heter cross-connection. Så hvis du skal ha begge deler, så er det litt dyre. Co-location vil si at du er i veldig nær børsens matching engine. Altså det er den datamaskinen hvor børsen matcher handlene sine, altså hvor selve handlene krysses. Og så kan du da cross-connecte, altså da bruker du glasskabler mellom børsens datamaskin og din maskin, da vil du få informasjonen enda raskere. Nå snakker vi om på mikrosekundnivå. Jeg søkte på, jeg ser på tekniske spesifikasjonene til Millennium, det nye systemet til Oslo Børs. Jeg søkte på ordet, jeg tok sånn Ctrl-F for å se på location, og det var ingen treff på det. Aha. Så der tror jeg de deler ikke hvor det ligger, men jeg har gjettet at den også ligger i London, kanskje i Frankfurt. Men, ja, jeg tror men at den ligger i Frankfurt nå, men, vil jeg, tro, men jeg vet sikkert ikke. Sikkert Brexit-relatert at de også flyttet den fysisk. Antageligvis. Men altså, det blir jo selvfølgelig solgt til et Frankfurt-basert selskap. Ja. Men poenget er at Frankfurt og London omtrent like langt unna, sånn more or less. Og det som er viktig her er hvor mange millisekunder lyset bruker på å dra til London eller til Frankfurt. Ja. Og hvis jeg husker riktig, så var det 50 millisekunder en vei. Kan det stemme? Nei, jeg tror det er mindre. Eller det 300. Jeg tror det er mindre. Men tingen er at det var såpass lang tid at du som satt i Oslo hadde en betydelig bakdel i... Ja. I altså, ulempe. Ulempe. Bakdel er det. Rumpe. bakdel. Ja, det er klart at det lengre unna du er... Det... Altså, det var jo helt obvious at ja. Man var interessert i... London-baserte investorer og meglerhus. Fordi at siden Goldman Sachs og JP Morgan og Morgan Stanley og alle de her ikke har kontoret i Oslo, så er det i hvert fall ingen grunn til å ha. Det her er jo de, altså, det er jo de store investeringsbankene som driver mye av flyten på Oslo Børs. Det er jo ikke lenger de norske. Og da er det, da la man til rette for dem med å legge det til London. Det skjedde vel i sånn 2004-2005-2006 rundt der. Så hvorfor man fortsatt er så opptatt av Oslo Børs i norske finansmedier, det er nesten et mysterium. Mm. Apropos Brexit, så var Bank of England ute og sa at det var færre arbeidsplasser tapt enn de hadde trodd. Foreløpig, det var litt over 7000. Jeg vet at en bank alene har meldt 7500 mennesker som skal flytte ut av England, så jeg tror det er nok hittil. Men det de ikke ser på, det er alle disse kaféene, restaurantene, treningsstudioene, revisjonsselskapet, vaskebyråer, sjåførtjenester og alt mulig sånn som går over ende som følge av dette her. Det er helt insane. Jeg så et tall. Hva er det verste på 300 år i London og utviklingen? Jeg vet ikke hva som skjedde for 300. Det var på 1700-tallet, det var et eller annet som skjedde. Ja, det var faktisk før jeg ble født. Året før. Men det var noe sånn som 2/3 av all handel year over year var ned. Altså det var bare helt sånn ubeskrivelig stort fall. Så du for øvrig at Amsterdam har nå høyere volym enn London? Så fort har det gått. Amsterdam, Jesus. Swaps-markedet har flyttet ut. Det er kjente børsen, Amsterdam-børsen, ja, AX, eller hva det heter. AX, ja, og aksjehandleren har nå gått over, så ja. Det er helt crazy, altså. Nei, det er virkelig. Altså, vi har jo nesten ikke snakket om Brexit. Hva du tenker, altså fiskerinæringen, altså fisken har råtnet så fort, og det var noen som sa at det var en råtnende ål, er virkelig symbolet på England nå, som ligger til kais der, og det sitter de her, let's be frank, rasistiske fiskerne som stemte før Brexit, som sitter og ser på en ål råtne foran dem, og alt er selvforskyldt. Jeg synes det er fantastisk at landet har en statsminister som var en journalist som kokte opp så mye løgnhistorier at han mistet jobben. Han ble statsminister. Det var han som han skrev om Brussels. Det var han som kokte opp de her løgnene om EU. Det var det som var helt, det var sånn det startet. Ja, og han mistet jobben, og var det naturlig at du blir da? Statsminister selvfølgelig, hvor søker du jobb etterpå? Jo, det er der. Jeg leste en intervju med søstra hans. Det er fantastisk også. Hun fortelte at denne personen som er Boris Johnson, som har på seg en krøllet dress og bustet hår,
Det var noe han fant på når han var 13 år. Well, for han var, han er jo super duper Porsche. Han heter jo ikke Boris, han heter noe annet. Yeah. Boris er sånn tredje mellomnavn, så uh-huh. heter han sånn. Og han kom jo fra det Porscheste av det Porscheste miljøet. Ja, det hører jeg jo den waffler av gårde i språket også. Ja, på latin. Nei, altså sånn generelt. Ja, man snakker jo masse latin. Ja, det kan godt være. Det er jo det Porscheste som finnes, som ja, bare blander. Men, nei, jo, men han snakker jo en Porsche-lingo. Nå snakker, skal du si at du har ganske Porsche-stemme også på engelsk. Ja, jeg tror ikke, ja. Det er ikke akkurat skauser, liksom. Ja, men ja, nei. Men sikkert, jeg skal love deg, det var, kan du snakke sånn, Skas? Nei, det var ingen, det jeg kan fortelle deg, det var ingen fordel når jeg var i militær der borte. Det, overhovedet, det tvert imot der, hadde jeg knurret på en eller annen Glaswegian accent, så hadde det vært mye, så tror jeg hadde unngått mange, å få mange knyttnever i ansiktet over tid. Men nok om det. Men han er jo, altså Boris Johnson er jo sånn der i Etonian type greie, så han våfler av hele tiden. Det er så artig at faren hans har flyttet enten seg selv eller businessen ut på grunn av Brexit. At det er så mange sånne. Det er litt sånn som at hver dag så sitter vi på den der chatten som er til tidepenger.no skråstrek live chat. Så er hver dag er det noen som diskuterer om, ja, her er toppen, nå kommer toppen. Som en vits da, så skrev jeg, bare for det er så artig å kåle toppen. Noe jeg reelt har prøvd å gjøre mange ganger, og feilet hver gang. Men når man ser på bitcoin, og du ser at Elon Musk kjøper bitcoin til Tesla, som er det mest pointless handelen jeg har sett, men som visste å være veldig profitabel med det korte bildet. Og så sier litt, ja, her er toppen, dette er liksom sånn toppet ting. Men det er jo virkelig en million sånne historier. Han der traderen på 13 år fra, om det var Korea, som har blitt så berømt i Korea. Og altså, det er jo så mange sånne historier. Jeg trodde det var spøk først, men jeg forstod at det ikke var det. Ja, og så hadde han hadde avkastning på 35%, så det var jo ikke sånn. Altså, med tanke på Renaissance, ja, ja. Hadde et ganske bra år i forhold til han, kidden. Så Rentec hadde 85, eller noe sånt, 75. Ja, 79 var ikke det? Ja, de hadde i hvert fall et greit år. Rentec hadde det, men de har jo mistet mye kunder nå på grunn av de fondene deres som tar inn ekstern kapital har gjort det dårlig. Ja, du tenker på altså, de børsnoterte fondene deres og sånne ting? Nei, de har ikke børsnoterte fond. De har vanlige andre type fond, altså sånn som tilsvarer Bridgewater. Ja, type fond, og de har ikke gjort det bra, så nå så jeg at det var noe kommuner som hadde, ikke norske, som hadde trukket ut pengene sine også fordi, men ja, men det er jo fordi, altså det er jo, verdien er jo i Rentec, er jo i medaljenfondet. Medaljen, ja, ikke sant, og det får du ikke investere i, for de har jo kastet ut alle investorene fra det fondet. Ja, det er ganske ganske. Så det er virkelig magisk også. Jeg synes bare det er også magisk, vi har jo snakket om boka hennes tidligere, hvor menneskelig Rentec egentlig er nå, den virker jo helt umenneskelig. Jeg husker første gangen du fortalte meg om Rentec for, ja, det er vel 11 år siden, 12 år siden eller sånn. Husker jeg du nevnte at de hadde sånne barrierer som, du vet, sånne dyp, som går liksom 100 meter ned i bakken, som er så robuste at du kan kjøre en tanks på, og tanks som blir ødelagt. Bollard, ja. Ja. Og det jeg husker jeg var det første du fortalte meg om Rentec. Det var ingen som henviste redd. Altså, det har aldri vært i avisen en gang, det var ingen som visste hva det var. Og da var det jo veldig mystisk. Men så har du jo, når du leser boka til han Simons. Og du ser at liksom, de er ganske menneskelige. Han blir like nervøs når markedet faller som alle andre. Og det er litt artig, altså. Men det er, altså, det er jo, jeg har jo sett det, jeg er jo, altså, du ville jo tro at algoritmer ville fjerne altså det å bruke datasystemet ville fjerne emosjoner, og de fjerner emosjoner fra akkurat beslutningsøyeblikket, men så lenge folk fortsetter å se på skjermene, så blir de påvirket av sine egne emosjoner. Det er bare sånn det er. Så vi må nesten gå til hedgefond, for det er nesten, hva? Må du være hjemme? Har du? Nå, hvordan må du gå nå? Vi får bare ta en gjennom. Men kan ikke vi ta hedgefond neste gang, så vi tar det ordentlig? Gjennomgang? Jo, vi kan. Så rekker du åpningen? Vi kan for så vidt det, men siden vi har annonsert det, så kan vi i hvert fall ta noe om det. Det er en ting jeg kunne tenke meg å ta om, og det er og dedicated short hedge fund. Altså for det første, bare kjapt ta om hedge fund, så kan vi gå gjennom strategiene neste gang. Og hedge fund er regulerte fond som har en større frihetsgrad enn vanlig verdipapirfond. Med andre ord, hedge fund er ikke sånn at de må sitte 80-90% lastet med aksjer til enhver tid. Hedge fund har større frihetsgrad,
hvor de kan redusere sin eksponering. Og hedgefond har eksistert, tro det eller ei, siden 1949, da Alfred Winslow Jones startet det første hedgefondet i USA. Og det gjorde han rett og slett for han syntes at han var investert i aksjefond, og svingningene var for høye. Og Winslow Jones slo da markedet i de neste 34 årene. Så 34 år på rad så slo han markedet med å gjøre det mulig. Han belånte fondet med 30%, og så gikk han også short. Men jeg tenkte bare, altså folk synes jo at hedgefond er det mest forferdelige, og det at de kan gå short. Det finnes et type hedgefond som er som kalles dedicated short. Altså det er det eneste de gjør, de prøver å finne selskaper de kan gå short. Ikke for å ødelegge disse selskapene, men fordi selskapene enten de mener at de har for en høy verdi, eller at de mener at det er svindel. Og det er helt utrolig at vi allerede, altså vi er nå i 2021, skal ha glemt hva som skjedde i fjor i 2020, nemlig Wirecard. Og Wirecard, der var det et hedgefond som mente at dette var svindel, og gikk short Wirecard, tok dokumentasjonen, gikk til Financial Times, og la frem den dokumentasjonen de hadde. Ja, selvfølgelig gjorde de det etter at de hadde tatt en posisjon i det, men det var for Financial Times-journalistene å ettergå den informasjonen. Det var ikke sånn at Financial Times da umiddelbart begynner å skrive om det. Og Financial Times skriver om dette her. Det som da skjer er at tyske finanstilsynet, vi har snakket om denne delen før, men det er en del her som er ny for de fleste. BaFin. Ja, BaFin, ja, tyske finanstilsynet, truer da journalistene med tiltale i forbindelse med dette her. Og dette skremmer ikke nok Financial Times, men altså, enden på det hele er at det er svindel. Ikke bare det, men nå har det da kommet for en dag at ansatte i det tyske finanstilsynet satt og investerte i Wirecard, hadde posisjoner i Wirecard. Altså, det der er, you can't make this shit up. Seriously. Der sitter finanstilsynets folk og spekulerer i aksjer, så det var ikke noe rart at de prøvde å stoppe dette her, og hadde de ikke, altså her falt aksjekursen fra 85 til, hva er det, til 0,27 eller et eller annet sånt. Takket være, altså dette er en kurs som ville garantert ha gått høyere, og enda flere hadde blitt skadet hvis ikke et hedgefond hadde gjort denne jobben. Vi har Enron, og vi har mange andre tilfeller av svindler som har blitt avdekket takket være dedicated short-sellere som sier at dette her er ikke riktig. I Kina har du jo Carlsen Block som har avdekket titalls regelrett svindler, og drapstrua kan ikke dra nærheten av Kina engang, ja. Men gjort verden bedre. Ja, nettopp. Og du kan si at hedgefond som går short, de tar jo risiko ved å gjøre det, fordi noen kan kjøre disse selskapene mot dem, som vi har nå sett med GameStop, som ikke er noe svindel, men som er et selskap som ikke går bra, rett og slett. Så du kan si at de har en naturlig funksjon, og når vi begynner å gjøre de til liksom de store, stygge ulvene, og legger våre egne emosjoner bak hva de holder på med, at det er onde mennesker og sånn, så bør man lese historien, kikke litt grann, og skjønne at de har en viktig rolle i det finansielle økosystemet. Og en av grunnene, hvis du skal se på hvem det er du vedder mot, hvis du skal prøve å vedde mot et hedgefond, så må du vite hvem det er som faktisk eier andelene i fondet. Og det er primært pensjonskasse. Ja, det er store investorer i stort sett. Ja, det er kun profesjonelle investorer stort sett i hedgefondbransjen. Ikke fordi at det her er sånne onkel Skrue-gjeng som sitter og prøver å manipulere ned aksjer og vedde mot og spre falsk informasjon. Det er fordi at du prøver å få urelatert avkastning, ting som ikke korrelerer med aksjemarkedet, fordi at det er så mye ting som korrelerer med aksjemarkedet. Så hvis du har en pensjonskasse, så har du krav om avkastning hvert år, og de må finne metoder for å finne avkastning selv hvis markedet går ned. For de har krav på noen prosent, det er litt forskjellig fra land til land. Ja, og du kan si at hvis du er en bedrift som er veldig syklisk utsatt, så at med andre ord, altså din bedrift går veldig bra når økonomien går bra, og går dårlig når økonomien går dårlig, det gjør stort sett aksjemarkedet også, så hvis du begynner å putte bedriftens
likvide midler i aksjefond, så øker du på en måte bare risikoen din. Du har ikke diversifisert risikoen din i det hele tatt, og det er der egentlig hedgefond blant annet skal komme inn. Så får vi ta resten om det neste gang. Det er mulig vi kan også kanskje ha litt sånn serie og skrive noen blogginnlegg, for det er en del sånn visuelle, altså forskjellige strategier, hvordan det fungerer, de store fondene. Vi kunne jo gjort en serie ut av det, kanskje. Muligens. Vi kan også ta det, ja. Vi skal i hvert fall dekke det mer grundig enn det vi har vi ja, for det er virkelig fortjener en i hvert fall sånn at folk vet det, så kan de må gjerne ha meninger. Det er ikke noe galt i det, men da vet man i hvert fall hva det er. Ja, vi er ferdig med å inngå en avtale for å selge merch nå. Endelig. Jeg har masse designer klar. Okay. Jeg vet ikke hva den første merchen kommer til å bli. Nei. Og det er da copyright, men han er død, så han kan ikke gå etter oss. Oh, wow. Og føle noe er ikke å vite noe. Det er sant. Og det oppsummerer det her greia veldig mye. Fordi jeg skjønner veldig godt hvor ille det er, høres ut. Shortsalg, hvis du ikke vet noe om finans, og så forteller noen deg om shorting, og så forteller noen deg at de har lagt ut en rapport som forklarer shorten. Å herregud. Så glemmer du da for eksempel finansavisene av alle mulige sorter, er full av folk som er long og snakker boka si og prøver å få det til å gå opp. Men det er helt greit. Det er helt greit. Men intuitivt høres en short så grusom ut. Mm. Så hvis du kjører som helvete, så rekker du åpninga. Da takker vi for oss. Peace and love. Vi er tilbake om 2 uker, men hvem vet, kanskje om 1 uke. Men sannsynligvis om 2 uker. Men kanskje om 1 uke, men sannsynligvis om 2 uker.